stor høstene der. Vi får akkurat inn i høttene ved de nødvendige hønene. Hetta er den avvidande Hanus. Og man har løt etter en Hanus som vet alt. Hanus, da-da-da-da-da-da. Hanus. Vet du hva det hender nå? Hanus, Rune og hønen her. Kan du andre bedre komme på film eller få høner? Dum. Det første ferie at Hanus ser en høne, og han sjåvande spentor, og bare hos han ikke støvna, som og vi kommer